Det er kjedelig å vente, men da er det jo deilig å ha folk I rød t-skjorte som gir alt de har for å skape god stemning. Ja, var det, hvordan går det med deg? Det går veldig bra. Du jo, jeg ser du svett. Ja, ja, du må bygge opp energien, det viktig å komme I gang. Det har blitt sent på dagen, og en etter en gjør deltakerne seg ferdig og går hjem. Men en tålmodig sjel I rød t-skjorte venter fremdeles på sin sjanse. Hoi! Da det over din tur. Ja. Du... Klar som et hardkokt egg. Veldig. Ja, det bra. Nå har jeg gått der oppe og spilt nå siden halv ti omtrent, så... Det på tide. Det på tide. Ja, det det. Vær så god. Kom igjen. Ta dem. Lykke til. Hallo. Hallo. Stig på. Takk. Scenen din. Har du ventet lenge nå? Har vel strengt tatt ventet siden klokka ni. Oi. Femponi. Da du klar nå, da. Veldig klar. Jeg har spilt ganske mye nå. Hva skal du synge for oss? Jeg skal spille en låt av Whitesnake, som heter Here I Go Again. Sett I gang. I don't know where I'm going, but I sure know where I've been. Hanging on to promises and songs of yesterday, and I made up my mind. I'm wasting no more time, and here I go again. Here I go again on my own, going down the only road I ever know. Like a drifter I was born to walk alone. Cause I know what it means to walk along the lonely street of dreams. And here I go. Takk. Mariam? Ja, det først ut. Du ble gira? Ja, jeg ble det. Det var litt opptur I dag. Det var regi, og det var bra spilt. Det var bra sånger, det var trøkk, det var crispy, det var litt små rock'n'roll. Asbjørn? Det var jo først berømme deg for et helt fantastisk låtvalg. Du synger brukbart på verset, men du kommer på refreng og virkelig skal løfte låten opp. Så knytter du sammen stemmen din, og det blir mer gurgling enn den patosen som du leter etter. Jeg synes det begynte å bli veldig knytt, og så plutselig hadde du S opp I hjermet, og det var at du gjorde det til din fordel I stedet for din svakhet, så greide du å bruke det som din styrke, da at du gikk bare hakk utenfor igjen, utenfor det jeg hadde forventet meg. Så da la jeg meg flat. Asbjørn, Oslo eller ikke? Dessverre nei. Benedikte, Oslo eller ikke? Ja. Mariam, Oslo eller ikke? Vi trenger en sånn kar som deg I dette her idol-sirkuset. Så jeg sa ja. Gratulerer. Du videre til Oslo. Ja! Yeah! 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 Det han begynte å snakke videre. Så fett! Stemmer alt bare. Og med Tor Ludvig var det bare 13 av de mange 100 oppmøtte I Kristiansand som sang seg videre til Oslo. Og her de andre som gikk videre. For...